Bundin navnorð, hva det? Til også vi en ending. Læringarmålet at finne ut av når vi navnorð bundet eller når det óbundið. Navnorð bendast i tale, entall og flertale, i fadlum, hverfatle, kvønnfatle, hverjumfatle, hversfatle. Og så det óbundin eller bundet. Og når navnorð så bundin eller óbundin? Talan óbundin navnorð, da vi ikke tås nekran avisa. En drongur, en jenta, et barn. Det kan være talan tilvildarlige dronger, tilvildarlige jenter og tilvildarlige barn. Navnorð bundet, da talan okran avisa. Her sier vi, så vi dronger som binder lisser. Ljós her jentene som noe blom i håndene, og fytta vattnet som smøyles og vækkerst. Hvordan finner vi så bundna formen? Vi setter hin eller hitt framafyr. Hin bateren, hin kona, hitt vattnet. Ta i navnorð óbundet kunne vi sette óbundna kjenneord i ein eller eitt framafyr. Kjenneord, hva det? Kjenneord bendes til kine og fødlo. Vi sier ein mævor, ein mann, ein manne, ein kona, eina konu, einare konu, og vi sier eitt barn, ein barn. Vi benda vi ikke flertale, tog jeg vil kunne ikke benda ein i flertale. Men menn, mævor, og kona og barn benda selvsagt eisen i flertale. Men ikke til det bare ein og eitt framafyr. Så kommer vi til å bundna kjenneord, og da bundna kjenneord hin eller hitt. Det bendest eisen i kinen og fødlo. Vi sier hin vekra mævren, hin vekra kona, eller hitt vekra barn. Nå har du lært noen åraflokk som kjenneord. Og da bundna kjenneord hin eller hitt, og da óbundna ein og eitt. Vi kunne eisen sette bundna kjenneord i attaste i årene. Vi kaltkjenne skriver vi denne en-ending, baturin, vi kventkjenne en en, etla bære en, bygdin, etla konan, og i kvarskjenne det et skipe. Benda vi da, så sørger vi til at det hin mævorin, hin mannen, hinum mannen, hinner, menner, hinnar, mennenar, og hinum, mononon. Så i kventkjenne så sier vi at hin konan, eller hin bygden, hina konuna, eller hina bygdena, hinne konune, og hinne bygdene, hinne konunar, hinne konunar, hinne konunon, og i kventkjenne så sier vi at hitt badne, hinnon, badnenon, hinne bøtnene, og hinne bøtnene. Hittja vidt nærre at halven så jeg fra første at det ikke kvarsfall til vi. Den formen bruker vi ikke. Og så jeg vidt eisning at vi søtter hin, så det akkurat som haie fettle borster, så blir det lagt at træt hin med vår rinn. Da ser vi så tenker de hinne kon og mi. Etla kon bygdene, altså i-n-i, etla n-i-n, det ikke kommer træt. Og vi søtter utdømmes hitt badne til ikke mer innviklet, men til tog. Nå skal vi fortelle dere noe som de kan fære høyre mer om det de blir eldre og for å lese først mer nagreinlige. At det hever i norrønnen som først sprotteborser i det hiv vi badne, og tog hever det opphever vi varvet i et form i bonden ut bonna formen. Så tog jeg da hitt badne vi et. Altså, óbundin navnorð
og óbundna kenniorð høyra saman. Ein drongur til dømes. Og bundin navnorð og bundna kenniorð høyra saman, og det her sier vi til dømes hitt badne. Så skal vi minne til at bonde kvartjeringsår endar alltid vi